hvordan klasse går dere i? Andre og første klasse. Og hva skolen heter? Sigurdfjord skole. Vi går i andre og første. Ja. Her er dere på stranda. Ja, og så er det masse søppel her. Hvem er det som har kastet søppel? De store ungene. Ja, det er det sikkert. Hva har dere syntes om det? Ikke dumt! Skal vi si at vi må rydde opp etter seg neste gang? Ja! Rydde opp etter dere!